improviser. Alle barna hadde et navn, unntatt... Tog det? Nei, gjorde ikke det? Nei. Da tar vi en annen en. Eplesand og så banan. Ja. Det en parentes her. Parentes. Vær lun, le mye og ha glimt i øyet. Ikke bruk for mange ord. Seriøst, ikke for mange ord. Parentes, slutt. Det var en stille natt. En dame skrek. Albert, var det du som fest? Nei. Nei. Jeg skal ikke gå i loop. De har hørt historien før. Ok, da kjører vi rett på. Journalistikk. Intropris. Det er ingen enkel oppgave å fortelle en god historie. Det skjønte jeg, og innmari nå, tøft publikum. Ja. Det er heller ikke enkelt å kode teksten. 3MK, dette her dere rett og slett hjernevasket på. Vi trykte på knapp, dere spyttet ut til eksamen, og vi kuppet egentlig den, for å si det sånn, på den, mot målgruppen. Og om ikke utfordringene er store nok med dette, så skal du som journalist både ha blikk for den gode vinklingen. Det var morsomt. I know. Være oppsøkende, nysgjerrig, til tider av spisse albuer, være kildekritisk og ha stålkontroll på hva var som plakaten, tekstreglameplakaten og redaktørplakaten. Alt dette har de nominerte her i kveld, og de nominerte er... De nominerte i kategorien Årets journalist er... Hedda Hofsvang, Lisa Born og Helene Eliassen, Martin Remme Le og Sofie Blomstrøm. Går det bra? Det går bra, Liv. Ja, vi er flinke. Det går bra. Vi holder oss til manus. Ikke noe tull. Nei, ikke noe tull. Bra. Nei. Det går bra. Du er morsom. Bra. Ok, vinnertekst. Teksten som levert... holder et meget høyt språklig nivå. Vinkeren interessant og god og passer godt til mediumet som valgt. Bildene, og dette var generelt også, bildene underbygger teksten, og de grafiske elementene vekker leserens oppmerksomhet og interesse. Dette produktet et av mange meget gode, nå hørtes jeg litt ut som fatteren, ja, meget gode produkter elevene har levert i år. Det ingen tvil om at disse jentene behersker reportasjesjangeren. Det skulle heller ikke forundre meg om vi får lest mer av disse jentene i framtiden, fordi nemlig vinnerne er... Har du det? Ja, men du veldig morsom. Takk. Vinnerne er nemlig Lisa Broen og Helene Eliassen! Å vinne sammen med Lisa. Vi må først og fremst takke læreren vår, Tonje. Og alle de andre lærerne, så klart. Ja. Og selvfølgelig klassen vår, som med på å gjøre oss bedre. Og ikke minst mamma og pappa. Ja. Tusen takk.